Nå skal vi finne noe skikkelig gammel moro. Vi ser her. Skatten. Karusell fra 1977 med Per Aabel. Han spilte sikkert den rollen i hvert fall fem forskjellige oppsetninger. Per Aabel var jo Dr. Holm. Tenk å ha et eget arkiv av alt der, det er bare helt fantastisk. Det er ikke noe selvfølge. Nei, dette er gøy, vet du. Dette er fra 23 år siden. 2000, Karusell. Sammen med Kåre Conradi, det er ikke dårlig dette her, altså. Litt yngre. Se, Kåre er yngre. Kari Simonsen, Anders Mordal. Anders Mordal skal være med i år også. Det er veldig gøy. Etter 23 år. Helt lik. Har ikke foran seg helt tatt.